folk begynner å trekke ned i de mørke kjellerne I Oslos gater igjen. Jeg tror Oslos undergrunn på vei til å blomstre. Jeg tror det kan bli jævlig fett. Tiger startet egentlig til en ulmebrand. Den begynte forsiktig for mange år siden, som egentlig en platebutikk I en bærepose, som man gjerne sier. Eller litt sånn melkekasser med skiver og pappesker, rett og slett. Bare rundt på konserter og selger der folk som var interessert I nisjemusikk og det under radaren ting, hva? Og så vokste det på seg, og da ble det en platebutikk I mamma og pappa sin kjeller. Ikke min mamma og pappa, men Tor André Knudsen, som vokste opp på Ammerud. Og det en sånn mytisk periode egentlig I Tiger-sammenheng, som mange, de som har vært der, de passer på å si fra om det når de kom innom her, altså at jeg banket på I kjellerstua oppe I Ammerud og fikk komme inn og bla I skiver hos Tor André og sånt. Så folk kom bare rett og slett hjem til han da, og kjøpte skiver der oppe, og så tok han skritt I 1996 da, og startet kjappa her, disse lokalene som du ser nå, og der har vi holdt det gående siden den gang. Vi har egentlig et veldig bra forhold til andre platebutikker, både her I Oslo og andre steder. Det nesten som vi noen ganger skulle ønske seg at det var mer strid, mer åpen konflikt. Det hadde vært morsomt på et vis. Selv om vi opplever de andre platebutikkene som nok så annerledes enn oss, enten det jazzbutikken til Bodil Niska eller Neseblod, eller de mer mainstream-orienterte platebutikkene, så har vi en slags sånn følelse av fellesskap. Vi dyrker mange forskjellige smale ting, og det finnes det vel I grunnen ikke noen sånn taktisk grunn til, annet enn at det det som føles naturlig for oss som jobber her. At det å gå på tvers av sjanger deilig, og kanskje noen trenger for å variere musikken sin. Og, ja. En går jo egentlig bare der som en hører musikk som en liker da. Så vi ingen sånn rendyrka black metal-butikk, sånn som Helvete var, for eksempel, eller en ren punk-butikk. Det var det kanskje mer før. Nå det liksom ja, undergrunnsmusikk og utskuddene I en del forskjellige nisjer. Da. Jeg gjør egentlig alt mulig rart her. Alt fra butikk til enkel regnskapsføring til postordre og kundebehandling, legge ut billetter. Litt sånn, det ingen her som gjør én ting, føler jeg. Det litt alle overalt. Det blir populært kalt propagandaministeren. Han driver en del med PR, promo og markedsføring, særlig fokusert på tekst og rett og slett kommunikasjon. Så når du driver liksom undergrunnsplattselskap, undergrunnsplattbutikk, så må du på en måte gjøre din egen journalistikk. Jeg har vært opptatt av å reise masse. Jeg har turnert som en gærning liksom, siden midten av 90-tallet. Og har konstruert uttrykket mitt sånn at jeg kan reise som en person med en koffert på 20 kilo og dra på turné verden rundt bare med den kofferten og det støffet. Liksom. Og jeg kan plugge opp hvor som helst, liksom, I hvilken som helst anlegg og gjøre konsert. Så jeg har spilt I alle mulige rare land, alt fra liksom, Skandinavia, Europa, USA, Argentina, Sør-Afrika. Jeg har spilt I Sørøst-Asia, jeg har spilt i Burma, I Kambodsja, Kina, Taiwan, Japan... Overalt.
Da jeg vokste opp, så var det den musikken som Tiger og Fysisk Format holdt på med, som var viktig for meg. Jeg hørte på hardcore, punk, grindcore, ekstrem metal. Det var veldig viktig for meg på slutten av 80-tallet. Det formet meg. Så når jeg driver på å lage disse, liksom, den platen mine nå og den musikken jeg gjør nå, så ligger det alltid i bakhodet, den type musikk. Jeg bruker ikke å se så mye tilbake på gamle utgivelser, egentlig. Jeg sitter ikke og hører på dem. Jeg bruker å få eksemplar, ta vare på ett eller to, pakker de i eske og har de ikke fremme. Bruker ikke å sitte og høre på dem, og tenker ikke over dem, egentlig. Jeg er opptatt av det neste. Den neste platen min er liksom alltid favorittplaten min. Den er så interessant. Jeg leste at Michael Girard fra Swan sa at han så på sine gamle plater som brukte kondomer. Som et ganske ekkelt bilde, men jeg skjønner hva han mener også. Jeg gjør det. Dette er min favoritt Echo. Om jeg skal være glad i noen bokser her, så er det denne her. Den kjøpte jeg i Calcutta i India. Den er indisk bygd. Det var en gammel mann med skjegg på 80 år som hadde, liksom, så han hadde bygget ting siden 60-tallet. Alt låt helt sprengt når du kjører gjennom denne her. Det går ikke annet fin lyd i denne her. Derfor er den helt gull, liksom. Den bare krønsjer alt til helvete. Jeg synes at det norske musikkmiljøet er helt fantastisk i dag. Jeg synes det er bedre enn det noensinne har vært. Det er masse band, det er masse unge folk som begynner å spille, og som gjør ting, og som har ideer, og det er helt utrolig bra. Man kan sitte og mimre om band som var fantastiske i 1982, og 1986, og 1994, og sånt. Men ting er bedre i dag. Så 90-tallet var helt for jævlig tid, egentlig. Det var grusomt, masse fælt. Altså, det var DJ-en kom og ble liksom superstjerne, og du hadde liksom sånn raves for 8000 mennesker. Det var så fæl drittmusikk. Du fikk en sånn, etter grunchen, så fikk du sånn kommersialisert, pompøs drittgrunch. Altså, 90-tallet var bare en sånn suppe av møkk, liksom. Jeg bare sier at alle må starte sitt eget plateselskap, alle må starte sitt eget band, alle må liksom starte sitt eget fanzine og bare gjøre ting, bare liksom være aktiv og drite i hva som har gjort før. Liksom. Man må ikke bli hemmet av at noen har gjort noe før, man må ta ting og så må man gi det sin egen stemme og sin egen personlighet. Vi samarbeider med Duplicate, Dridmaskin, Disciplin, Tender, nyoppstartet label som heter Safe and Sound, nettopp gjort en avtale med et dansk label som heter Empty Tape, og et par andre som ikke har noen utgivelse enda, men som kommer i løpet av året. Digger distribuerer til hele Norge. Og da er det med post utenfor Oslo, og i Oslo så går jeg rundt med tralla. Kvaliteten på mye av undergrunnsmusikken har steget veldig de siste årene. Spesielt innenfor hardcore og noise er det så mye bra ute nå. Jeg synes at streaming kan være en god måte for folk å oppdage ny musikk på. Og kan inspirere til platesalg. Men på en annen side, med mindre band som ikke selger noe særlig plater til å begynne med, så kan det hende at folk sjekker det ut og finner ut at nei, det var ikke noe for meg. I stedet for at de kjøper plata, og så finner du et hjemme, liksom. Det høres litt egoistisk ut å si det på den måten. Men det er sånn det er. Nax ble avsluttet i 2012. Det skulle aldri gjøre noe mer. I 2013 så startet jeg Disciplin. Tiger var jo den første platesjappa som hadde skivene jeg ga ut. Fra jeg ga ut Summoner Cross sin 7-tommer, så har de tatt inn skivene. Så Christian, som da har vært en person jeg har forholdt meg til, kan være sånn tilbakeholden og liksom, ja, gi meg et eksemplar, skal jeg sjekke det ut. Men jeg har aldri opplevd den. Han bare, ja, kom innom med en eske, kom innom med, trenger mer, trenger mer. Han solgte jo mer av mine utgivelser enn jeg gjorde selv.
gjennom Nakkeskudd så hadde vi også litt sånn samarbeidsutgivelser, sånn som Livstidhjelpen ga vi ut sammen. Og nå som jeg startet med Disiplin, så har vi samarbeid med distribusjon gjennom DIR. Så nå har vi formelt godt samarbeid, da. Så jeg synes det veldig, veldig behagelig å bli tatt under vingene der, sånn. Det en liten sjappe med stort hjerte, for å si det sånn. En dedikert ildsjel, vil jeg si at Stian. Men jeg også har jo på en måte, i de andre bandene jeg har vært med og spilt i, har jo vært gitt ut på Stian sitt andre prosjekt da, som også er Rabagast, som punk label da. Men jeg også har kjent Stian lenge og spilt sammen med han da, så det er jo, kunne ikke vært bedre å jobbe med en kompis, liksom. De nyere og nyere bandene som kommer, som jeg i hvert fall hører, synes jeg noe av det ikke nødvendigvis akkurat det jeg hører på, men jeg synes det fett, og det fett, og det flere ting som aktivt, og jeg synes også det veldig kult at det har blitt litt mer sånn, litt mer åpen scene, at hvis du går på Blitz, så kan du få se litt mye mer varierte sjanger enn når vi var mindre, og det var før renovering av huset, sånn, så var det jo mer at de fredagskontaktene som var bare punk og hardcore, eller bare grindcore, eller et eller annet sånt type ting. Det var litt mer variert her på Barrikaden, hvor vi er nå. Barrikaden er en del av Vestbredden, som er Oslos akkurat nå desidert lengst levende husokkupasjon. Vi har hatt konserter som vi har orga på grasrotsnivå, så å si siden huset ble okkupert i 1999. Det har vært all slags rusk og rask innom meg, fra lokale band som bare har spilt en eller to konserter, til større turnerende artister. Vi gjør det sammen med banda, ikke for banda. Vi jobber ikke for noen. Banda kommer ikke hit som en del av en eller annen pakke som blir pusha et eller annet kommersielt label. Det er en greie vi gjør sammen med bandet, arbeiderne og kollektivet. Totalt DIY, totalt antikapitalistisk. Etter alle festivaler som var nå 5-6 september, så sendte vi overskudd av spenna til Anarchist Black Cross, som er en veldedighetsorganisasjon som hjelper politiske fanger i Belarus. Og forutom det så går stort sett mestparten av spenna til å fikse opp det huset vi alle sammen bor i. Jeg kjøpte opp hele pakka til Stian, som nå driver Disiplin Media, som på den tiden drev Nakkeskudd Records. Og omtrent ett år senere så hadde jeg gitt ut første skiva med, som var skive som heter, skive med et belgisk death metal band som heter Bones. Og plutselig hadde jeg gitt ut en utgivelse der. Og så var det veldig pesig og veldig krunglete, men det var veldig morsomt. Jeg fant at jeg kan, når alle andre kan gjøre det, så kan jeg også gjøre det. Og så tok det to år, og så plutselig hadde jeg gitt ut 10 utgivelser. Det var veldig moro. Jeg gjør mye trades med diger og fysisk format. Jeg pleier å bytte titlene mine med titlene deres. Og så distribuerer vi litt i våre forskjellige kretser. Når man skulle ikke tro verden var så stor, den ganske liten, men altså, det utrolig mange kretser som finnes innenfor det lille snevre miljøet her. Så vi spreder dritten litt mer, ikke sant? Labelen startet i 2008, og det var samtidig som jeg skulle bli far. Så jeg tror det henger sammen, at det er en sånn opplevelse av at den skal bringe noe inn i verden. Kommer med et, sånn, et konkret fysisk bidrag. Så det hang ihop egentlig, å være småbarnsfar og det ansvaret og det å starte label. Og så har det egentlig vært en label i stadig omskiftende med stadig omskiftende profil. Og egentlig litt samme greier som kjapper, at jeg klarer ikke å være så streng på profil og stil og sånn som mange av de labelene og de butikkene jeg har sansen for selv. Så ting sklir ut da. Alt dette som hvilke muligheter og hvilke folk en møter. Jeg tenker DIY er litt sånn
at du får det gjort uansett hvilke forutsetninger du har, at du tar ansvar og bare driller på selv om ikke mulighetene blir servert deg. Og det har jeg veldig sans for, at du har en sånn, altså rett og slett en indre motivasjon da. At det ikke er sånn fordi at bilen plukker deg ut, eller fordi noen presse har lagt et oppslag på deg, eller et management har tro på deg, eller hva som helst. Men at du bare har et sånn indre behov og drive for å få ting gjort, og så bare gjør du det uansett om ingen vil høre på, eller ingen bryr seg og sånt. Det gøyeste er jo når bandene bare overrasker oss, og er noe som vi ikke hadde sett for oss at fantes, egenart, og litt sånn galskap, vanvidd, altså en sånn som en god kunstner liksom, som bare mister kontakt med virkeligheten og lager noe outstanding. Egentlig første ordentlige utgivelsen på FIS-format. Vi ga ut en EP eller en demo eller sånn, og så hørte Christian Kallvik den og var interessert i den, og sa at han skulle starte plateselskap. Og da var vi allerede veldig fan av Tiger og kjøpte alltid plater der. Ja, det var i 2008 vi ga ut Ride Relapse på FIS-format. Og det var vel i 2008 vi ble kontaktet, og det var mest jeg og en som heter Ruben, som ikke er med i bandet lenger, som var liksom kjernen i bandet. Vi liker jo analoge formater å gi ut på, da. Sånn som vinyl og kassetter og sånne ting har vi gitt ut nesten alltid. Men selvfølgelig, i dag så kan man jo diskutere om det er noe vits lenger, fordi de fleste hører på ting på nettet. Men jeg synes at det har noe for seg, også fordi på grunn av formatet, at det er fint med et cover å se på, kan ta på det og bli litt mer sånn fysisk til stede i utgivelsen når du hører på det. Mange vil kanskje si at det er litt nostalgisk å høre på vinyl, men jeg synes det har noe med lyden og opplevelsen generelt å gjøre. Så det er kult at sånn som Tiger holder på fortsatt og selger plater. Vi startet året vårt i 2001. Det var jeg og Christian Kallvik, som altså da som nå er sjef for fysisk format. Så er det 10 år siden den første fullengden kom ut. Proposing a Pact with Jesus heter den. Og siden den gang så har det jo blitt 6 fullengder og Spellemannspris og ja, er jo et norsk støyrockband som reiser rundt i verden og spiller. Når det gjelder musikkmiljøet i Norge så tenker jeg at når vi startet der for 10 år siden og mer, så var det egentlig ingen band som var som overvått rundt omkring. Selv ikke i Europa, så var det en traff liksom, når en turnerte rundt, en traff aldri på noe like sinne band, og en var ganske alene liksom der. Mens nå, etter fysisk format har startet opp og plukket opp band som Haust og Kultokrati, så
det jo, jeg synes det fabelaktig, altså. Det jo fantastiske band, som jeg har ekstremt stor respekt for. Og det virker jo som om det dukker opp altså band både her og der, da. Sånn som nå, det som jeg har spilt med i kveld, Mo, er jo et ypperlig eksempel på enda et glimrende støyrockband. Det er jo egentlig flaks for meg at jeg har så mange flinke folk rundt, liksom, og at Fysisk Format har så bra band rundt, så jeg kan bruke mange av de samme musikerne, og det, jeg synes det er glimrende, altså. Det er en kamp. Det føles som det er et slag som står akkurat nå. Det er veldig mye blir avgjort. Egentlig så har ganske mye blitt avgjort allerede. Det at en aksepterte at Spotify kunne lansere seg på den måten de gjorde, det var en veldig betydningsfull endring for noen år siden. Og nå skjedde nye endringer igjen, og det skjer kontinuerlig. Det er veldig sånn spennende, omskiftende tid, der man aldri vet egentlig hvordan ting kommer til å bli det neste året, eller det neste halvåret. Og det er egentlig en veldig engasjerende periode å være en del av musikklivet i år. Vi føler jo at vi kan gjøre en veldig stor forskjell akkurat nå, og at det mye mer kan bidra med for å påvirke den historiske utviklingen på musikk, hvordan musikk blir brukt, og hvordan bandet blir presentert, og hvordan det forholder seg, altså forholdet mellom musikk og menneske, rett og slett, det er i endring. Og jeg er veldig glad for at vi har mulighet til å være til stede, og ha et sånt gult rom, og påvirke det der i. At en ikke bare må stå og se på at store avgjørelser blir tatt av store mediekonsern og datafirmaer og sånne som ikke er opptatt av musikkultur på den måten vi og våre kunder og de labelene som bruker oss til å selge platene sine er. Jeg tror det som er viktig er at vi prøver å bli kvitt den her store styggedommen som er musikkindustrien. Det er det som henger igjen, og det er det som er problemet i denne tida nå, hvor vi går over til et nytt landskap hvor musikk på en måte er tilgjengelig overalt. Så er det at vi må problemet er at vi må forholde oss til denne drittindustrien som er en musikkindustri, og det er en stor døende dinosaur. Det er et monster som har vokst stort og stort og stort, og den er der fremdeles, og den er et problem. Og jeg tror det vi må gjøre, vi må bare ta det til monsteret, og så må vi liksom trekk det ut på midt i byen på torget, så må vi kappe hodet av det, og så må vi skjære opp magen, og så må vi sørge for at liksom, musikkindustrien ikke overlever det her, sånn at om 10-15 år så foregår ikke musikk som det har gjort før. Og salg og kommersialisering av musikk er noe som kanskje forhåpentligvis kan være over. Det er min utopi. Så vi må bare få det der musikkindustrien bort, og så kan jeg håpe at musikk og musikkformidling foregår på det nivået og på den måten som Tiger og Fysisk Format formidler musikk. Det er min fremtidsvisjon.